Her ikke noe kontor. Nå må det gå. Her må det være fisk. Her må vi sånn da. Her lukter det fisk. Håper det ikke vår konkrete fisk. At det ikke den vi lukter. Og så skal den ligge i bilen i 3 dager. Den altså pakket etter alle kunstens regler av de som mener at de kan dette. Nå vi altså i Oslo. Det mandag, og vi skal kjøre denne bilen her, til Glasgow. Ikke i dag, vi skal bruke flere dager på det. I dag skal vi til København. Nå det altså klima- og miljøminister Espen Barth Eide og Fredrik Hauglie som stifteren av Bellona, som skal sende bilen av gårde. Greia i hvert fall at vi viser frem klimaløsninger, aktuelle løsninger på de klimaproblemene som vi står oppe i, på veien mot Glasgow. Og i dag så skal vi innom et sted hvor de altså dyrker insekter som skal bli til dyre- og fiskefôr. Og mitt største ønske for denne turen, det at den fishen vi har med oss fra Bømlo i bagasjerommet ikke begynner å lukte. Står det Glasgow? Så da kjører vi litt da. Da vi på Pronofa i Fredrikstad, og her har vi i Bellona nettopp inngått en samarbeidsavtale. For her skal de utvikle det som fremtidens dyre- og fiskefôr. Og det lager de av insekter. Fôr og fôrproduksjon, det noe av det som har høyest utslipp av alle utslippskilder du ikke visste om. Jeg har sett en beregning som at alt fôret som bare fiskene i fiskeoppdrettene i Norge spiser, produksjonen av det fôret tilsvarer utslipp på noe sånt som 6% av Norges samlede utslipp. Så her det mye å hente hvis vi kan produsere det fôret på en mer bærekraftig måte. Bare for å vise dere at den maten vi kaster kan brukes til produksjon av larve. Så som dere ser dere her. Hvis du skal produsere 1 kilo biff, så må du tilføre 10 kilo fôr. Så da sier man at den har en fôrfaktor på 10, eller 25, eller 2,5, for forskjellige dyr har det. Men det ikke helt sannheten heller, fordi dyr produserer også bein, eller slakterirester, som ikke kan brukes, ikke sant? Da blir fôrfaktoren mye høyere. Men sånn det ikke hos insekter. De har ikke slakterirester eller bein, så alt kan brukes da. De spiser dobbelt så mye sitt egen vekt hver dag. Det vil si, hvis i dag veier de 2 kilo, og så spiser de 1,52 kilo mat, så dagen etter veier de 4 kilo. Så vi håper at i samarbeid med norske politikere kan vi få til en endring i regelverket, sånn at vi kan gjøre en sånn ting som et sånn miljøproblem til å bli bra ting for miljøet da. Nå vi altså på grensen til Sverige. Vi har nå kjøpt en liten banan på Svinesundsparken. Og nå skal vi til Sverige. Nå skal vi til Sverige, et av Skandinavias største land. Ja, som tar oss videre til Danmark, som var et av Skandinavias minste land. «308 kilometer tilbakelagt, dagens første ladestopp, og vi har fått denne stasjonen helt for oss selv.
Disse her sånn at de fungerer i par. Nå vi på 1B, og siden det ikke noen på 1A der borte, så får vi full guffe. Hvis det hadde stått igjen på 1A, så hadde vi bare fått halvparten. Da måtte vi vært her dobbelt så lenge. Men nå vi good to go om 25 minutter. We're in Copenhagen. Today we drove about 500 or 600 kilometers. The car works as expected. Today we've seen cultivation of larvae that will be used as food pellets. And tomorrow we're going to watch a waste incinerator plant with a ski slope on the roof and where they will do carbon capture. So a good mixture of different content. Ja, det vil jeg mene. I kan se, den der. Altså, den går 85 meter op. Det skal jo have noget røggas, hvor det kan fange noget CO2 i. Så det kommer herfra i de slanger og ned i bunden, som et ekstra rensetrin. Ja. Og det kører den dag i dag og fanger små mængder CO2. Men jeg er med til at modne teknologien, så vi kan blive klogere. Og på sigt gå op i skala, så vi så ved udgangen af 2025 kan fange 500 000 ton om året. Så har vi en del eksterne leverandører, fordi meget Jamen CO2-fangst i vores tilfælde på Amager Bakke er det så en metode til at tage CO2 ud af røggassen, som bliver produceret, når vi energiudnytter affaldet. Hvor længe det til vi kommer til fuld skala på dette anlegget her da? Vores mål at komme i drift i slutningen af 2025, og der skal vi så fange 500.000 tons CO2 om året. Og det forudsat, at blandt andet, at man får de rette rammevilkår på plads i Danmark fra det danske Folketing, og der også kommer de økonomiske incitamenter til, at det kan lade sig gøre. Det hvis du vil køre slalom, man kommer ned fra bunden og videre op på transportbånd, og så tallerkenliften her. Vi kom jo i kontakt med Bellona, fordi vi kunne se, at på europæisk niveau har man nogle støtteordninger, som jo vil kunne hjælpe til at sætte det her marked for CO2-fangst og lagring i gang. Nå har vi vært og sett på noe som allerede et veldig sofistikert avfallsforbrenningsanlegg, hvor de renser alle avgasser, og egentlig så det vesentlige som gjenstår CO2 og damp. Og CO2-en den skal de fange i full skala fra 2025. Skal de fange 500 000 tonn CO2 her. Det tilsvarer utslipp fra ca. 250 000 fossile personbiler per år. Så dette her forskning som får ringvirkning i global skala. Nå skal vi videre til Rotterdam. Takk. Vi på en ferge. Den ikke utslippsfri, dessverre. Det går noen hybridferger på dette sambundet her, Rødby Puttgarden, men ikke den vi på. Og det dessverre sånn at aktivitetene vi gjør i dagliglivet, de har utslipp. Du kommer liksom ikke unna det. Så mye utslipp som må kuttes, det må gjøres på et nivå som større enn deg selv. Bak oss i Diesen her så har vi en havvindmøllepark utenfor Fyn i Danmark. Det var verdens største frem til 2007 faktisk, og produserer strøm til 350 000 husstander, bare den ene vindmølleparken. Havvind og havvindmøller, det en teknologi som vi trenger å videreutvikle, fortsette å utvikle. Per i dag så den dyrere enn både landbasert vind og sol, men de kostnadene vil komme ned på sikt. Og så det sånn at det har miljøkonsekvenser å bygge havvindmøller også. Det har ikke bare konsekvenser på land, det har konsekvenser for det marine miljøet, havbunnen og alt mulig. Så det må konsekvensutredes, kan ikke plasseres hvor som helst, men vi trenger det, og det bør bygges der hvor det kan bygges, og der hvor det passer seg å bygge. Nå det ingen fartsgrense, så da må vi skynde oss, fordi det haster å redde klimaet. Som regel så det sånn med elbiler at de lader raskere jo nærmere du 0% når du starter å lade. Så det at vi kommer frem hit med 2%, det litt neglebitende og samtidig også veldig bra.
This huge area that we're in the middle of right now, how big is it? It's about 40 kilometers long, a large complex of both a port and refineries, oil refineries and chemical industry. Yeah. So that combined and power generation as well. And the whole industry together here in the Port of Rotterdam emits 25 million tons of carbon dioxide every year, which is about 13-14% of the Dutch emissions. That's without the ships, so that's another 25 million tons of carbon dioxide. What we see as our role as a port authority is to help the existing industry to make the transition to net zero emissions in 2050 and to attract new businesses that are sustainable. So we're setting up a heat roundabout, but we're also working on carbon capture and storage. So we're going to construct a pipeline through the whole port area to which different companies then can connect and store the carbon dioxide in empty gas fields below the North Sea. So all the carbon dioxide that is emitted from different sources around this area can be funneled into this pipeline? Well, all is quite ambitious. Yeah. We're working on a project right now and we expect to take the final investment decision within half a year time. We're working on the permits now, waiting for them actually. And then 10%, so that's 2.5 million carbon dioxide from 4 companies in the port area will be stored as from 2024 onwards. Vi jo på en måte 3 individer I bilen. Det deg på foto, Henrik, og så det meg. Og så det gamle Bømlo, en stolt laks fra Bømlo. Nå begynner vi å nærme oss Brussel, og det jo da endestasjon for Bømlo her. Han får ikke være med til Glasgow. Han skal serveres der. Vi må bare sjekke at det står bra til, og her, denne jo pakket etter alle kunstens regler. De som har peiling på dette sier at dette her holder massevis. Den ligger med masse fryseelementer og sånn oppi der, det går bra. Men bare for å kjenne om vi kan spore, liksom, om det fortsatt kjennes kaldt. Om det noe kulde, ja, absolutt. Her det kulde å spore. Vi får anta at den good, og så skal den snart spises. Det blir spennende. Nå vi her, endestasjonen. Vi har kommet til stedet hvor vi skal fortsette videre, men fisken må av, så den skal tilberedes her på restaurant Nordsee. Og så skal vi ha en liten prat om hva vi kan gjøre for å sikre mer miljøvennlig produksjon og transport av fisk I fremtiden. What needs to happen to enable heavy goods transports electrically on a large scale? Well, what we're seeing already is that the vehicles are coming, which is good to see. What needs to happen, probably 2 things. One thing is already happening, which is still the increases in battery technology, making it, lighter, more viable, bigger range. And then the other big challenge is the charging challenge, making sure that there's dedicated heavy-duty vehicle infrastructure along motorways, fast charging, so that drivers can recharge during their breaks. Basically, whenever it stands, it should be charging. By 2050, where the Commission is planning to have zero-emission road transport all across the Union, where road transport doesn't contribute anymore to EU emissions at all, because currently there's 25% of EU CO2 emissions overall, and we can't get to net zero without decarbonizing heavy-duty transport. Nå det jo sånn dessverre at vi har kanskje ikke det beste ryktet på oss her I Europa eller internasjonalt sett. Men jeg vil jo si at det foregår mye positivt hos oss, og det kanskje ikke blitt like godt formidlet ut mot Europa som det negative. Den bra, den altså. Og der foregår veldig mye forskning nå på fôr, så har vi jo fått ned antibiotikabruken 99% siden 1987, fôringer som blitt automatisert. Man kan sette fra land og følge med på fôringen av fisken, som gjør at man farter mye mindre med båt fram og tilbake. Og det jo bra for miljøet, for man bruker mindre drivstoff rett og slett. Fisken nå spist. Den har endt sine dager, fylt våre mager og etterlater seg et stort tomrom I bagasjerommet der hvor kassen var. Så nå kan vi endelig få all bagasjen bak I bagasjerommet og ikke I baksetet. Det blir digg. Jeg tror at en del av løsningen for å løse dette fraktgreiene I tiden fremover
Både mer klimavennlige transportmidler og infrastruktur til dem, men også det å kanskje bygge imaget til fryst fisk. Da har man jo kjempegod tid til å transportere fisken på en miljøvennlig måte. Nå skal vi videre til Storbritannia faktisk. All my shit for 2 weeks. Do you have room for one more? Sure. Great. Vi er fremme i England. Vi kjører på feil side av veien. Nå er jeg forresten på vei til Oxford, der vi skal snakke med en ekte klimaforsker. Humans are destroying the planet. Do you agree? Humans are affecting the planet everywhere, and we're seeing that. A lot of that effect is very wasteful, so we don't need to be affecting the planet nearly as much as we are doing. That I do find frustrating. The language around climate change does worry me at times. In particular, the sort of around the Glasgow meeting, this is the last chance to save the planet. You can't say that too often, and you know it's a problem that people, particularly young people, get the message that we need to panic about climate change. At one level, we need to do a lot. We need to do a lot fast, but it's not clear to me that panicking is the right solution. We have public discussions about climate issues today. Often they turn very polarized, it gets very black and white. Do you think there's anything we can do to combat that? Yes, I think one of the reasons why it gets polarized is because it's personalized very quickly. And people feel that they're being told to live in a certain way because of climate change, and people don't like being instructed to live in a certain way. And this frustrates me because I don't think it's necessary. I don't think it's actually the way we will solve the climate problem. I like to remind people we didn't solve the ozone problem by rationing deodorant or by changing consumer attitudes to personal hygiene. We solved it by the companies that sold the products that were causing the problem fixing it. And that's what needs to happen in climate change. We need the fossil fuel industry to step up and stop dumping their waste products into the atmosphere. They've got alternatives available. They just don't have any incentive to use them. We're just about to start the last leg of the trip, and tonight we will be in Glasgow. Det var naturlig på veien til Glasgow å gjøre en omvei og kjøre innom dette stedet her. Det heter Sellafield, og her har Bellona i mange år jobbet for å rette opp i dårlig håndtering av radioaktivt avfall. We're here, we're in Glasgow. The climate conference happens right behind us here. Now the world leaders need to do their part and come to some agreements that are beneficial for all of us in the future moving forward. Bellona has a big presence here. We will organize a bunch of events, but yeah, thanks for following the trip.